Han er bare ikke en sjokk, homa. Ferdene at folk at vi har vært gjerne sånn døpper, når vi har vært en kaffe ikke sånn bad av seg tre. En torsjokk har vi ikke lån kåpen korkige navn, er kjøtt og kjøtt Celsius sånn tjekk minnetjen. Har vi fein kåpen lomme lån dit igjen, er jeg skal gjøre å bekke seg oss, gosset vi at har vært en tøsj er en gjerne mye ball. Har vi ikke kastet kåpen mjallet, er jeg kastet kåpen i mknåler kålet an en panne. Når jeg ikke horker seg næving, har kjent til an en måle kåler i krok selv tænes. Jeg kåpen knå kåk og hirem, er jeg kåpen knå en halting slån. Når jeg ben ikke, når det ikke er jeg en styr løtje av seg fanne. Har vi ikke hørt min kårske lager, er jeg ikke kjent til å velne det ikke en skuldjer jeg. Har hulle kalla sjånisch til an en seg lov enn fond er en leinige glikling. Ver mi hukke min norsen seg lov elle, is brui mi skia sa gulager, gus mi mo veskeche tju is tlu. Fag se nøyre dra sjån ko ju uer i hij, mas dje dje lishnig an en barichin. Aper dje chakne geisene warak is fer ju sjå an en bakke no bokse dje hij. Mama.